I dag kom meldingen de fleste har ventet på. Jostein Grindhaug blir FK Haugesund sin hovedtrener de neste tre sesongene. Det er godt å få det i boks og en lettelse egentlig til å ta avgjørelsen. For da kan du begynne å jobbe mot et mål. Du har jo trent lag nesten hele tiden siden ferien. Hvordan har responsen vært? Ja, det er jo først og fremst mottagelsen nede i garderoben med guttene. Du ser at du blir akseptert og du blir tatt godt imot, og de kjøper budskapet ditt. Og da er det et grunnlag for oss å jobbe videre, og det gir deg energi, og den skal jeg ta vare på. Hvor vanskelige eller ikke vanskelige har denne prosessen vært, synes du? Ja, jeg synes jo hele prosessen har vært vanskelig. Fra Erik og Oskar bestemte seg for å ta Rosenborg, så blir det en sånn usikkerhet. Hva gjør vi, og hvordan skal vi gjøre det? Så har vi enda på meg, og det tror jeg er en bra løsning nå fremover. Får med deg Sebastian Brydegård som assistent. Hvor viktig har han vært i avgjørelsen din? Ja, han har vært med nå i tre veker og har fått kjent han det siste året med jobben han har gjort i utviklingsavdelingen. Og har vist seg voldsomt dyktig på feltet. Han er sterk på organisering, og han har stor arbeidskapasitet, og han har voldsomt glød. Og han kjenner litt til kulturen han nå etter hvert her i Haugesund. Så det var godt å få han med, for han er dyktig. Hvordan blir ditt FKH? Hvor gjenkjennelig blir det fra tidligere? Ja, vi har jo mye av de samme prinsippene vi lever etter, jeg og Horne og Oskar, så jeg ønsker vel å sette mitt preg på det da, og fortsette med mye av det samme, med store løpskraft, høy intensitet, fremoverrettet fotball, og så må jo jeg finne min måte og løse detaljene på det. Nå reiser du ned i en treningsleir neste uke. Deilig, på en måte. Nå er alt klart. Nå kan en bare tenke spillerlogistikk og spillerutvikling og lagutvikling. Ja da, det er nøkkelpunkter det. Vi må først få enkeltspilleren i god fysisk form, og så må det smide litt i sammen. Det er jo en fordel når vi kommer inn, at vi kan bygge videre på det som er gjort, for det er gjort et skikkelig bra håndverk fra Oskar og Horne. Og da er vi så heldige at vi kan bygge videre på det. Og så må vi få inn spillerlogistikken, for vi er avhengige av å ha god spillerlogistikk. Vi er avhengige av å ha gode spillere, og så skal vi nok få til noe dette året. Du har suttet tett på som sportsjef på spillerlogistikken. Hvor tett, nå får du ikke noen sportsjef over deg, hvor tett blir du på den rollen? Er det du som da på en måte gjør begge deler, eller hvordan blir det? Ja, jeg blir tett på, det gjør jeg. Og det er naturlig at Erik engasjerer seg gjennom her, Opedal. Så tror jeg vi skal få til dette også.